er vi hjemme hos Asbjørn og Maria Gabrielsen i Sandefjord. Og Maria, Mitzi som hun ble kalt, har en veldig, veldig spesiell historie. Hun er født og oppvokst i arbeiderstrøket i Wien i Østerrike. Er født i 1934, altså noen år før Hitler inntok Østerrike. Og familien Schwarz, der var pappa, han var jøde. Mamma, Rosa, var tysk-østerisk. Og nå skal vi få Maria til å fortelle litt om en veldig, veldig spesiell oppvekst og en veldig, veldig spesiell historie. Og det kulminerer med en av de mest oppsiktsvekkende rettssakene i østerriksk historie. Men Maria, vi starter med begynnelsen. Du er født og oppvokst i et hjem i Wien. Og pappa, han var skredder. Ja, han var skredder. Og vi hadde det veldig godt når vi var i førstninga. Hadde vi det godt og var i sammen og husker faren min sydde hjemme. Og han sydde herredresse som regel. Og han... Han og jeg var så ivrig å se på han, for jeg var veldig glad i han. Ville bare se på han. Hadde ikke lyst på noe annet. Kunne jeg få lov å sitte i en krok og se på han, så gjorde jeg det. Men moren min har ikke så mye godt å si om helt fra begynnelsen. For hver gang vi gjorde det minste gærent, så fikk vi juling. Men så fikk vi ikke juling bare med hånda. Men det første hun gjorde, så tok jeg klesbankeren. Teppebankeren, eller hva det heter for noe. Og det gjorde det enda vondere, da, for det er jo hardt. Man skal få juling med den. Så skreik og greier. Men hun måtte tåle det. Det var det første hun grep til. Når vi var, gjorde et eller annet gærlig. Du hadde egentlig en streng barndom og en streng oppvekst. Vi hadde alle sammen en streng barndom, ja. Og etter hvert så ble det jo da 7 barn. Det var 7 barn, men de voksne, han eldste, han lurer på om han gikk på skolen eller hadde en jobb. Det kan jeg nesten ikke huske. Jeg var jo lite av jeg også da. Og, en stund var vi alle sammen, og da, men broren min var mye borte, men hva han gjorde det vet jeg ikke, han var i en jobb, som sagt. Ja, han var jo eldre enn deg. Han var eldst, ja. Så du lekte kanskje mer med de andre søskene som andre var yngre? Andre søskene skulle passe på vårs, og sånn, og hjelpe til, og så hadde vi jo sånn kort, sånn matkort da, som skulle klippes hver gang vi gikk og handle. Og begynne med så hadde vi vanlig kort og gikk og handle hvor vi ville hen. Men når det begynte med jødegreiene, da var det noe annet. Da fikk vi sånne jødekort, matkort får jeg si. Store kort, og det var grønne til og med. Og så var det skrevet med en je. Det skulle bety jøde. Men da begynte altså forholdet å bli hardere? Ja, det begynte å bli dårligere og dårligere med vårs. Og da... Fikk det noe innvirkning på pappas virksomhet? Ja, og så da... Så begynte vel med krigen da. Jeg var jo 4 år da krigen begynte. Jeg må nesten begynne å fortelle litt av den da. Da krigen begynte i 1938, så da måtte jeg faren min slutte å sy. For ingen hadde råd altså å gå og få noe en sydd en dress. Det var vel ikke så lett å få kjøpt noe eller gå utifra. Men når det ble slutt å sy, så var det dårlig med arbeid. Og så fikk jeg noen ganger jobb der, og noen ganger der. Om vinteren var det kanskje noe snømåking og sånn. Og så fikk en jo jobb i kullgruvene. Men hvor i kullgruvene, det har jeg aldri fått greie på, men jeg bare lurer på om det var i Polen. Det var nærmest fra Wien til Polen. Og der holdt de på med kull. Og
Og da kom han ikke ofte hjem. Kom en sjelden gang hjem. Men når han kom hjem, så var vi jo veldig glad når han kom. Og husker jeg, og mor mi var fremdeles streng og sånn. Og når han kom hjem, og så hadde jeg hent, jeg skulle få juling. Og da passet faren min på, da tok liksom vår så la over fanget. Og så fikk vi juling på rumpa da. Og faren min la handa, husker jeg, en gang over rumpa mi, skulle slå på hanses hand. Det husker jeg så godt, det skjedde en gang, som jeg husker ekstra godt da. Vi fikk jo lov å begynne på skolen. Og da husker jeg veldig godt når jeg begynte på skolen, jeg var 6 år. Og da vi var på skolen, på klasserommet, så måtte vi reise vårt. Og da måtte vi synge for Hitler. Og takket for han, vi fikk det daglige brød. Hadde dere også da et stort bilde av Hitler på veggen? Der stod det et stort bilde oppå der som læreren satt da, øverst der. Og så måtte vi stå sånn med armen, høyre armen, måtte vi stå og hilse på Hitler. Og det synes jeg var litt rart at de skulle gjøre det. Men, vi måtte gjøre det da, som de sa. Men når de oppdaget det at vi var jøde, da fikk jeg ikke lov å gå på skolen lenger. Så gikk vi rundt i gatene og lekte med de andre ungene. Og så det begynte med de jødiske korta, matkort. Det var litt lange matkort, og de var grønne, husker jeg veldig godt. Og da skulle vi gå. Og begynne med så gikk vi nå i de andre, som gikk inn i andre butikken. Alle hadde like butikken. Og jeg husker jeg sa, melkebutikk var det da vi skulle gå. Grete og jeg skulle i melkebutikken, og så la vi kortet godt sammen, så ingen skulle se de røde bokstavene. Og stå i kø. Og den gangen hadde vi langt hår, vi også. Vi hadde bare bent. Hadde ikke mye på beina. Hadde dårlig med klær, hadde vi. Og når jeg kom i butikken, så står vi i køen der, og så endelig kom vi frem til disken. Så tok jeg opp de kortene og klippte et sånt merke. Men så fikk vi ikke kortene pent tilbake igjen. Slanget det på bordet. Og datt jeg noen på gulvet da, av de kortene. Og folk med en gang bak vår disk og viske, og kunne de tråkket på beina dine, så gjorde de det. Og rev deg i håret, de som stod nærmest. Jeg måtte bare godta det. Jeg fikk ikke lov å si noe igjen. Fordi du var jøde? Ja, for vi var jøde. Og da gikk vi nå tilbake hjem igjen da, med det melket da. Det var et spann, ja. Men det ble jo slutt på det da. Vi fikk egne butikker. Overalt står det jødeforbudt. På trikkene, jeg fikk ikke lov å kjøre trikken, fikk ikke lov å sitte i parken. Og ikke gå i butikkene, bare i de særskilte butikkene som stod jøde da, fikk du lov å gå. Og folk, mange var ikke noe veldig snille mot deg. Kunne de rive deg i håret eller spytte på deg, eller kaste stein. De guttungene var ferdig å kaste stein. Så vi var litt redde for dem. Men så lenge vi bodde hjemme hos mora mi, så gikk det ganske bra rundt omkring. Vi bodde veldig dårlig da. Når vi bodde der i det huset, og faren min kom sjeldent hjem, og når han en gang kom hjem da, så husker jeg veldig godt, kom sent hjem, og så stod han, fikk han ikke lov å komme inn, vi hadde lagt vårt, og jeg husker veldig godt, Bertha og jeg, vi var dårlig med plass, og vi lå under kjøkkengulvet, akkurat ved et vindu, og så under bordet, så lå vi der. Og så kom faren min på vinduet. Da hørte vi at han ikke fikk lov å komme inn. Så kom han bort på vinduet, og så Bertha reiste seg opp. Og så sier faren min, kan ikke du finne nye klær til meg? Da går jeg helt. Jeg får ikke lov å komme inn. Kan ikke du finne klær til meg, så går jeg til en kjenning for natta. Jo da, søsteren min, Bertha, hun hentet noen klær og ga han den. Og jeg hadde også reist meg, kikket.
Men etter hvert så skjedde det jo mer mellom mamma og pappa. Ja, jeg sier han går bortover. Det gjorde han. Han gikk bort og så forsvant han. Så gikk jeg lavvars igjen, unna bordet. Men dagen etter, om morgenen, så gikk mora mi til Gestapo, som det heter, den gangen, og meldte han at han var jøde, og han, jeg ville ikke han inn, og det var ingen sak å melde jødene den gangen, de var jo på jakt etter dem, og han ble tatt med en gang. Så da ble han kom i fengsel, sånn arbeidsfengsel i Wien. Så gikk det jo en lang stund da, og moren min, hun hadde finnet seg en SS-mann. En høy SS-mann, og han, hver gang han skulle komme, da måtte vi ut av huset. Og da var vi, skal vi se, tre, fire, Berthe, hun passet på vår skyld da. Hun måtte bare ta vår tre, vi var minst, måtte være ute og fikk en klokkeslett når vi skulle komme hjem igjen. Men vi fikk ikke noe mat med oss selv, noen penger og sånn, og det tenkte jeg ikke noe på. Men vi gikk nå rundt og fant noe i søppeldunkene da. Fant vi noe mat da. Noe å tygge på da, et eller annet. Fant vi. Og så var det da vi skulle, ja den dagen da, når vi skulle hjem igjen da, så var jeg ikke kommet hjem. Og da sa hun enig søsteren min, jeg vil krype inn i vinduet. Sier jeg, nei, vi tror ikke det da. Men det var sånne lette vinduer, bare trykke inn, så gikk de opp. Jo da, Grete, hun trykte inn vinduet, og så gikk vi inn. Og så inn i ovnen så det en panne med noe mat i da. Og hun spiste, hun var sulten. Vi torde ikke spise. Og så en av de andre søsteren min, hun tok en stol og skulle ha henge på vinduet. For lyset skulle ikke lyse ut da. Det skulle være mørkt. Og mens hun stod på den krakken da, så kom mora mi og hørte nøkkel i døren og skulle låse opp. Og vi var både redd og glad på en måte. Jo da, først da hun kom inn så tunka den banken, fikk jeg juling den første hun så, og det var jo Bertha som stod på en stol, og jeg lette henne som taket, hun fikk juling først, og vi andre skulle prøve å gjemme oss. Men det var ikke så mange gjemmesteder å få, men en og en måtte komme frem og fikk juling. Og til straff, så fikk du ikke mat den dagen, den kvelden. Ettermiddagen, hva det var for noe. Jo, så måtte vi gå og legge vårt. Og begynte å grine, da. Ja. Så det var en episode, så slem var hun. Var det siste gangen du så pappa, når han gikk, da? Nei, det var ikke siste gangen, da. Jo, kanskje, da. Men før den gangen, når vi var hjemme, så fikk moren min jobb. I en sånn kakefabrikk. Bakefabrikk var det. Og så var det jul. Og så ble vi invitert. Det var for første gangen vi var på sånn. Og fikk mat, og så fikk vi gave. Alle jentene fikk likt. Jentebarna. En stor dokke vi måtte holde i begge hendene, så stor var esken. Og så var det cellofandokk. Og det var en fin dokke. Tog de ikke ta opp. Den var så fin. Og alle guttene fikk en stor bil, like stor eske, guttene. Og da vi kom hjem, tenkte vi få åpne den. Men det første mora mi gjorde, måtte vi levere den esken med dokka i. Og han måtte levere den bilen da. Og hva hun gjorde med den, jeg går utifra, hun selgte det. Visste ikke, hørte ikke noe mer med det. Men du kunne ikke skrike og si nei, det vil jeg ikke levere og sånn. Å nei, hun var veldig streng, måtte bare levere den. Så da var vi jo veldig lei oss. Det var den første dokka jeg skulle få, så den ble borte med en gang. Så det var ikke noe moro. Pappa, han ble mer og mer da borte, altså
Ja, og så når han... Han ble jo da angitt av mamma. Han ble angitt, ja. Og så og kommer det den tiden, og så anmeldte de tre søskene mine, Adrian, Hilda og Bertha. Så ville jeg ikke ha de hjemme. Var det på grunn av at de ikke ville gå med jødestjerna, for da var den innført? Ja, hun skylda på det. De ville ikke gå med jødestjerna. Det er det hun skylda på. Da var det påbud. Og vi små, vi hadde ikke prøvd enda, da. Når vi var hjemme, små gamle. Hun ville ikke ha de tre hjemme, de største. Jo da, så kom de i en sånn arbeidsleie. Og så gikk de en stund. Så plutselig kom det to damer. Sikkert som skjønte ikke den gangen da. Fra sosialen eller hva for noe. Men de kom nå og skulle hente vårs. Da var det ganske dårlig med vårs. Vi hadde kun en kjole på vårs, ikke sko og noen ting. Og da skulle vi i barnehjem. Når vi kom i barnehjem, så visste vi det var barnehjem. Og da skulle vi kjøre med trikken, for det var langt. Men vi fikk ikke lov å kjøre med trikken. Og vi fikk lov på grunn av at de var med, da, de damene. Og da fikk vi ikke lov å sitte. Men vi skulle stå ute der som folka gikk ut og inn, stod vi i en krok. Og var veldig redd for at folk skulle tråkke på beina våre. Det var jo masse mennesker. Vi stod der. Og så når vi endelig kom fram i barnehjem, så ble vi godt tatt imot og ja, disse damene. Vi fikk lov å si tante til dem. Og han var verst for den minste. Og Kurt. Men du har fortalt også at det var en god tid. Ja. Når dere var i det barnehjemmet. Det var veldig godt. Når vi kom inn i barnehjem, så fikk vi en stol. Vi satt sånn etter hverandre. Det var Grete med da også. Vi var fire. Og så han minste, han fløy bort til vinduet og skrek mamma, mamma, vet du, og vi var bare klar til det. Vi kom vekk. Og vi fikk det veldig godt. Vi ble jo badet og fikk mat og fikk en ren seng, og så var guttene for seg selv, gutta var for seg selv og jentene for seg selv. Og så var det en stor sovesal, og det var hvite sengetøy, og det var så rent og pent. Ja. Og vi skulle legge vår, så skulle vi først sitte i senga, og da lærte jeg for første gangen å lære aftenbønn. Og det syntes jeg var veldig høytidlig. Satt vi pent, skulle sitte opp rett og pent i ryggen, og så folde hendene sånn. Det var veldig fint. Og de tantene som var der, skulle vi kalle på fornavnet. Tante Dit og onkel Fritz og sånn. Og vi fikk jo mat der, og vi hadde det veldig godt. Og så fikk vi høre at faren min og søsken mine fikk en leilighet i nærheten, ved barnehjem, så vi fikk lov å besøke dem på søndagen. For de var i jobb. De hadde noe jobb et eller annet sted. Men søndagen var de fri. Og da fikk vi lov å gå. Men så ble det sagt at vi måtte ha stjerne på vårs. Og vi hadde stjerne, og det satt vi fast med knappnålene og begynne med. Men så fort vi kom utenfor porten, så tok vi det av. Fordi folk var så stygge. De kastet stein på deg og slo deg og fløy etter deg og grev deg i håret. Især disse guttungene var verst. For det var et stykke å gå. Og jeg var så glad å komme opp dit til faren min. Og de andre søskene mine holdt vi godt sammen. Og så måtte vi tilbake igjen. Men så oppdaget de at vi tok av stjerne. Så måtte vi sy det med maskin. Og da fikk vi ikke av det. Men mange ganger gikk jeg sånn. Skulle gjøre sånn at jeg hadde vondt i tannet. Holdt tannet sånn. Så for å skjule stjerna. Ja. Så den skulle de ikke få se. Da gikk det greit. Men
Så gikk jo ikke lange stønn av det da. Så ville moren min gifte seg. Og faren min ville ikke skrive unna papirene. Og da meldte han det, at han måtte vekk fra Wien. Han ville ikke ha han. Siden han ikke skrive unna. Han ville sende av gårde. Jo da, han ble sendt av gårde. Og så ville jeg ikke ha at vi skulle være i Wien heller. Og da ble vi også sendt av gårde. Men pappa, han var da sendt til Auschwitz? Han ble sendt til Auschwitz. Men det visste ikke dere noe om? Nei, jeg visste ikke om det. Og da jobbet han der i en arbeidsleir i noen måneder. Ja. Mm. Som hardt arbeide. Og så ble han sendt i gasskammer. Ja. Men det visste vi ikke da den gangen, ikke for etterpå. Men mamma måtte jo ha en dødsattest etter det jeg har sett av papirene. Ja. Ja, siden hun fikk gifte seg. For at hun skulle kunne gifte seg. Mm. Ja. Mm. Fikk nok det. Jeg gjorde det nok. Men så ble dere sendt. Og så ble vi sendt, ja. Alle syv på en gang ble vi sendt til Tjekkien, Tjekkoslovakia som det heter den gangen. Theresienstadt heter det. Jeg var riktig nok på sykehus da, var det barnehjem var jo en stor sånn uteplass. Og så var det et tempel. Det var bomba allerede. Og så var det sykehus. Jeg var på sykehuset. Og vi fikk mat fra barnehjem. Middag. Mm-hmm. Hver dag. Og var det en jente og så søsteren min Grete, de kom i maten. Det var liksom alltid en kjele bestandig. Og da var jeg så glad når hun kom og fikk snakke med henne. Og veldig glad. At hun kom. Men en vakker dag så kom jeg ikke. Og jeg var bra. Og søstre greide meg og skulle liksom gjøre meg litt fin. Og så spør ungene. Skal jeg ha noe gjest, eller skal det komme noen til meg? Og de var nysgjerrige hva det var for, og hvorfor de gjør meg fine. Svarte ikke, hun søstre. Jo da. Og så kom ikke Grete med middagsmaten. Og jeg lurte, hadde det hendt noe? Hva er det her for noe da? Og så plutselig kom det to jenter og hentet meg. Skulle tilbake til barnehjemmet. Men jeg er jo ikke frisk enda, sa jeg da. Altså, jeg var ikke frisk. For jeg likte meg godt der i sykehuset. Jo da. Og så spør de, er det her for noe? Hvorfor hentet de meg? Ingen svarte. Og så skulle gå opp trappa i systua. Og så var det noen jenter hang over gelendere. Og jeg skjønte ingenting fremdeles. Og så kom jeg inn i systua. Og de tantene, de satt på en stol, det var to stykker da. Og jeg lurte fælt enda. Men plutselig så fikk jeg se en sekk. Jeg hadde en sånn liten sekk som stod med store bokstaver. Da hadde jeg sydd på sånn hvit klede med navnet mitt på. Oi, tenkte jeg, nei, nå blir jeg sendt av gårde. For jeg så sekken min. Jo, riktig nok. Og de tantene, de var på gråten. Jona, jeg skulle bare ta sekken min, og så gå ned igjen. Og da, utenfor portene, der stod det en stor lastebil. Jeg så ikke den før porten kom opp, for en stor port på det barnehjemmet. Og så da jeg kom ut den porten, så var det en stor lastebil. Mange folk var allerede oppe der. Og så kom vi som var i det barnehjemmet. Og da var de andre søskene mine allerede oppe på plan. Og vi skulle ble løftet opp på plan. Og så ble jeg kjørt til jernbanestasjon. Og måtte vi opp der da. Riktig nok så var det
sånne treseter på den jernbanestasjonen, en gammeldags jernbanevogn. Og mange mennesker. Og utenfor var tyskere med disse uniformene sine, og bikkene, de svære. Bikkene var svære i forhold til vårt. Vi var små. Vi så ut som sjefebikker, de er svære. Og det var jo et leven, vet du, masse mennesker og skravle. Og... Jo da, skulle vi inn på toget. Og vi hadde noe mat, men vi skulle spare, men de folk, mange folk stod utenfor, sånne andre folk, og så da. Og de gav oss et noe godteri eller noe mat. Noe. Mm. Og vi tok imot da, skulle spare. Putte det i sekken da. Det var bare noen få klær, litt mat var det oppe i den sekken. Da er dere alle syv søskene her nå samlet. Alle syv var på, den, på toget. Ja. Men det er ikke noen mamma, eller Nei. Pappa, eller noen voksne. Nei. Så dere må klare dere selv. Ja, ja. Og så da er dere altså da transportert først fra barnehjemmet i lastebil, mm-hmm. over på tog fra stasjon, ja. Og videre da til Therese Erstad. Ja. Men hvordan var det også å komme fram? Og det var jo, gikk veldig sakte. Kjørte litt, og tuta litt, og stoppet litt, og sånn gikk de ett. Det tok mange timer for å komme dit. Så det spiste litt, men vi spiste ikke så mye for vi skulle spare. Fikk ikke noe mat på toget der, da, folk. Da. Skulle ta det vi hadde fått, da. Men vi var jo veldig forsiktige. Men når vi endelig kjørte inn i leiren, da, det var jo mange timer det der. Og så så vi det var en leir da, fordi folk hadde, noen hadde sånne stripede klær på seg da også. Og de hang liksom for kikket sånn, og hang på hjelpen. Og de voksne, de viska og tiska, vet du, men de snakka så lavt. De kunne ikke høre hva de sa for noe. De var litt nysgjerrig. Men de skjønte nok mye mer enn det vi gjorde, eller jeg gjorde. Og da, når toget endelig kom inn i leiren og stoppet, og så kom det tyskere inn. To stykker kom. De kom rett som den. Hver gang toget stoppet, så gikk tyskere imellom, før vi kom inn i leiren da. Og nå endelig, vi stoppet og skulle ut av toget, så kom det tyskere først inn. Og det var tregulv, og det trampet så hardt, og synes jeg hører det enda. Og da skrek de høyt og tydelig. Alle skulle ut av toget. Mennene skulle gå til venstre, og damene til høyre. Unge, nei, barn og damene, eller hva det sa for noe. Kvinne og barn skulle gå den veien, høyre og venstre. Og skulle komme en stor kaserne, og der skulle de ta vårt alt klær. For de skulle definiseres. Og skulle klippe av håret, alle de som hadde gulltenne, gull på seg, smykke. Alt skulle kastes i en eske, brille og alt skulle vekk. Jo, det ble noe gjort da. Vi ble riktig nok dusjet, og så skulle få mat. Men folk av de tisket og visklet dem, vet du, og de var redde. De var nok mye mer redde, skjønte jo. Sikkert mer av de da. Men når de ble dusjet, de fikk mat, og noen trodde de ble forgiftet eller noe sånt, og hørte tisket gift, liksom. Og så skulle de mennene komme i en annen kaserne, ligge den natta, for det ble jo kveld, sent, ble mørkt, og og vi, kvinner og barn, vi, de var i en annen kaserne. De skulle ligge den ene natta der, for å bli fordelt dagen etter. Og dagen etter så ble alle barna, kom også akkurat som i et barnehjem. Guttene og jentene for seg. Og de andre ble fordelt. Vi så ikke noe mer til dem. Ble borte. Og de voksne måtte vel sikkert jobbe. Og vi var i barnehjem. Vi hadde det ganske bra der også. Vi hadde det.
Så det eneste var lite med mat. Ja. Men hver gang vi skulle komme med mat, så var det ut på sånn... utenfor. Det var en stor plass. Sånn samlingsplass. Ja. Og der kom de med sånne store... om morgenen så hette det kaffe, men det var kokt vann eller noe brunt oppi. Og det skulle vi ta vare på. Vi skulle ikke trekke det vannet, sa de, i springen. Og vi skulle ta vare på det. Det eneste vi fikk da, en sånn blekkboks med hank på. Det så ut som en sånn, fiskebollboks. Ja. En lite med hank på. Og så en skje de måtte ta vare på. Det måtte da hele tiden. Den boksen skulle ta og hente mat. Først om morgenen kaffe. Eller vannet da. Kokt vann. Når det skulle vaske oss, så var det bare sånn renne da. Med kaldt vann. Sånn gran høyt oppe. Og så når det var middag, så skulle du stå i kø igjen. Ut og, med den boksen din. Og da fikk du suppe. Som regel ertesuppe. Og du stod i kø. Og der var det jo masse mark inne. Men den var jo kokt. Den marken flyttet opp. Men den var kokt. Så tok bare den ut da. Og så spiste det. Og så fikk du annen hver dag. Så fikk du et stykke brød. Den skulle du ha en 3 dager, tror jeg. Et stykke brød. Det var helt. Et helt stykke brød. Du skal ta en bit for de dagen det skal bli delt inn. Og så gjemte du det under putet da. Hadde ikke noe skapplass der. Gjemte det. Men det var jo fristende å ta en bit da. Men så var det noen ganger vi måtte jobbe litt også. Sånn især høsten var det da. Når det kastanjen datt ned, så måtte vi gå og pelle dem. Og det var utenfor, der som tyskerne bodde, der var de trærne. Og da kunne det også være litt kaldt om høsten da. Og så skulle du ha det i en sekk. Nå fikk bare kastanje i handen, så gå bort til sekken. Fikk ikke noe pelle i. Så skulle ikke ha noe å gjøre da. Gå utifra. Og når du har gjort det, så fikk du en pølsebit. Tyskerne fikk du det. Fikk en pølsebit, og det var godt. Og når vi gikk tilbake til barnehjem da, den pølsebiten, da skulle vi leke da, hvem som har lengst den pølsebiten. Og sparte, ja. Skulle du ha spist sakte. En konkurranse, hvem som har lengst. Det husker jeg så godt. Men dere måtte også jobbe litt, selv om dere var barn. Ja, måtte det. Sånn, i hvert fall med de kastanjene da. Ja. Dere bærte også på noen esker. Å ja, det var, var døde folk. Det var døde folk hver dag. Og så de kjørte på sånn trille. Med 2 hjul liksom. Men etter det trillene, og så sånn flate opp på toppen. Der, ja. Sånn, flat. Og der la de døde menneskene. Det var en foran og en bak, en skulle dra og en skulle skyve. Og de menneskene hadde ikke noen klær på seg, de er helt døde. Og helt stive, hvis det første gang jeg så sånne døde mennesker. Men du ventet deg fort til det. De bare leste på så mye de fikk dem på den trilla. Og de kom til krematorium, de skulle brennes. Og så måtte vi, det. Og de kom i sånne små, like eske, de var sånn i firkant. Måtte jeg aske oppi der. Og så var vi mange sånn etter hverandre. Og så måtte jeg gi dem. De ble lesset på en lastebil. Det var like, det skulle stables. Så få stablet mange på en lastebil. Det måtte vi gjøre. Jeg husker veldig godt. Den jobben hadde vi ganske ofte. Ja. Ja, for de her krematorieommene, de gikk jo. Ja, de gikk jo. Og de eskene som dere bærte på bort til de lastebilene, ja. Det var jo esker med aske. Ja. Og det har jo framkommet også etterpå at de eskene og innholdet, det ble jo da brukt som gjødsel på jordene i nærheten. Jeg har hørt, ja.
etterpå. Men etter hvert som den røde armé presset på, så var jo de eskene da et bevis for ugjerningene. Og dermed så måtte de kvitte seg med denne her, og da ble den aska tømt i ei elv som gikk i nærheten av, av plassen. Ja, det gikk jo elv der. Det gjorde de det. Ja. Ja, det er en del av din barndom, altså å bære eske med aske. Men du tenkte ikke på det i det hele tatt, hva du drev med. Du på en måte, du så det. Du blir jo helt, helt sånn. Ja. Men du fortalte også en gang, Maria, om de her eksperimentene som foregikk i leiren. Ja, det gjorde jeg også. Jeg fikk jo sånne, jeg fikk sprøyte, ja. Jeg fikk sprøyte sånn, en periode, og jeg skrek så fælt, og de nyholdte meg, og jeg skulle flytte døren, og de tok meg igjen, og holdt meg, nyholdte meg, og fikk sprøyte da. Hva det var, det vet du ikke, jeg kunne ikke spørre heller, jeg kunne ikke noe svar. Og så måtte jeg ligge helt stille en lang stund på en benk da, men hvorfor, det vet jeg ikke. Men så må jeg utføre et hår til det også, den gangen. Jeg vet ikke hva det var. Men du møtte en annen jente også i leiren. Ja. Som gjorde et veldig inntrykk på det. Ja. Det var en jente der som var blind. Og hun satt bare i en krok. Hun bare lytte. Og jeg syntes så synd på henne. Og så satt jeg meg ved siden av henne. Og så hadde jeg gjemt de fingrene sine hele tiden sånn. Og hun var blind som sagt. Og så var jeg så flink til å synge. Og hun sang sånne triste sanger i grunnen. Og det likte jeg så godt å høre på. Men, så sier jeg en gang, hvorfor gjemmer du fingrene dine hele tiden? Ja, tok ikke frem en gang. Og så tok jeg det frem. Og så var det helt sånn grågrønne, helt skrukete. Og neglene kunne du se mellom. De var liksom hovnet opp. Ja, vent litt. Du fortalte en gang at de fingrene eller hendene var blitt sånn på grunn av at de hadde helt varmt vann. Hun sa de hadde slått varmt vann på meg, men jeg vet ikke hvordan det blir med vann. Det blir sånn, jeg vet ikke. Om det var noe annet. Men hun sa i hvert fall vann. Det var helt skrukket og ferdig. Og de neglene, det var helt sånn grågrønne. Altså sånn, helt sånn opp. De var hevde seg opp, ja. Men det var så ferdig da, derfor hun gjemte det hele tiden. Men så var det også, det var en sånn svær sal vi skulle gå. Og da var det sånn i benke, og da skulle alle, mange unge fra flere avdelinger, skulle sitte i den salen. Og så satt tyskere øverst der, det var sånn tribune der. Skulle de sitte der, for tyskere hadde mange ganger musikk, vet du, og så sånn, og brukte den salen til det. Og så skulle alle ungene komme på inn i den salen, og så satt tyskere der og sånn, du og du, pekket på forskjellige unge, skulle gå til side. Og de ungene så ikke til. De ble borte. Mm. Alle. Og til og med hun jenta. Mm. Det var en ut. Det var en utvelgelse. Ja. Og det, hva de gjorde med dem, ble borte i hvert fall. Mm. Jeg tenkte på, du nevnte det at du hadde lært å be aftenbønn på barnehjemmet. Hvordan var det å be aftenbønn når du kom til leiren?
Nei, det ble faktisk glemt, ja. Du ble helt... Du tenkte... Du hadde ikke tanken i det hele tatt. Tenkte ikke på søsken din engang. Det ble ikke det. Det var bare om å gjøre å overleve. Ja. Mm. Veldig rart. Ja. Men hvis vi nå går litt fram i tid, så blir jo da gasskammeret blir bygd i leien. Og det er planlagt. Nei, det visste vi ikke. Nei, visste ikke det. Nei, dere visste det ikke, men det var jo planlagt. Ja. Men så kom jo da heldigvis russerne, ja, før det skal tas i bruk. De dagene før denne her sånn skjedde. Ja. De eneste, og det var jo jødene som bygde det, måtte bygge, men de fikk ikke lov å si noe. Også, og de voksne skjønte at russerne begynte å nærmere seg. Og de skjøt og sånn, og de tok også, de voksne tok og skjærte ut av de blekkboksene sine en sånn hamme og sikkel, er det sig? Sig, er det det? Ja. Og noen av de tyskere så det, og så sa de, hvis ikke de slutta med det og kleppe ut i det, de tegna, så sendte vi atombombe. De sa atombombe, sendte de. Men, og så så vi mange tyskere flykte. Toget kjørte inn i leiren, og de flykta, mange tyskerne. De flykta. Og da skjønte de at krigen begynte nærmere slutten. Og da kom tyskerne, nei, russere, kom i tanks og last i biler og masse bråk, midt på natta, klokka 2 om natta. Og så kom tante inn og så skrek, krigen er slutt, skrek. Og vi bort til vinduet så vi, russere kom i de tanks, og jødene de var jo helt ville. De kastet seg nesten over, det var jo farlig over, de kjørte med tanks og lastebiler. Og de kastet ned mat og sigarett og alt mulig. Og før de kom til russere, så flykta tyskerne. Nå en del flykta med toget, det så vi. Vi kjørte akkurat forbi toget. Vi bodde der som toget kjørte forbi. Og så... Jo, og så om dagen etter morgenen så kom russere med svær eske, da de brytet opp disse, der som de tyskere i maten sin. Og brakk opp de, og så kom de med svær eske med mat og forskjellige ting. Kom tyskerne. Og så, og dem, og så de russere tok de tyskerne som var igjen, og de klepte sånn en strimle med hårmaskin, og så tegnet hakekors foran og bak på sånne kjeletresser de fikk på seg. Så da var det ikke så lett å rømme for dem da. Og da måtte de arbe. Sånn. Men da var dere frie? Da var vi frie. Og da fikk vi samle vår alle 7 søsken. Kom sammen igjen. Det er jo fantastisk. Ja, det er jo sånn helt utrolig. Ja. Men altså, da kom dere tilbake til barnehjemmet og fikk det godt for en periode. Mm. Og så ble dere adoptert bort. Ja, ikke adoptert, jeg fikk bare pleieforeldre. Pleieforeldre, ja. Mm. Mm. Men de var jo ikke noe snillere. Ja. De tok meg bare for å få betaling for meg, tror jeg. Ja, for da hadde du krav på Amerika-pakkene. Du fikk jo da pakker fra Amerika. Ja, ja. Med mat og diverse ting. Ja, det var det. Når vi kom i barnehjem tilbake etter krigen, så fikk først vi alle sammen, ikke broren min. Han var såpass gammel, så han ordnet opp for seg selv. Mm. Men alle vi 6 da fikk de en leilighet. Og en leilighet som en tysker som eide. Og jeg husker så godt enda, Hilda bodde mange, mange år etterpå, etter krigen, eller når vi var der, og når vi var i Norge. Vindmøllegasse heter det, nummer 6, i 4. etasje, hus nummer 6. Og det var, da fikk vi den leiligheten først, alle sammen. Og da var det pakket ned, alt servis, allting hadde de tyskerne
samlet inn, samlet, pakket ferdig, alt. Og alt fikk vi. Vi kunne åpne kistene, der var det kopp og kar, får jeg si. Alt mulig rart. Mye fint der. Alt det fikk vi lov å beholde. Seng, alt utstyr. Og så var vi der ganske langt, så vi begynte på skolen for eksempel. Og ja, det er ganske bra det. Og søskene fikk jobb og, den gangen. Så det var noen få timer da, for å tilvenne seg. Men vi bodde sammen, ikke broren min. Han var for seg selv, han hadde en dame. Han hadde en dame som også var i leiren. Og hun kom også tilbake. Hun var sigøyner. Ja. Så var det en kjeik i den gata og skulle gå i kloster. Jo, jeg gjorde det ikke i kloster. Og så kom presten og spurte om jeg ville være med han på rommet. Ja, jeg gikk med på rommet. Og så låste den døra etter meg. Jeg fikk jo hjertebank. Jeg var så redd. Og så tenkte jeg, da står det en sånn stol med sånne jernstenger. Og så tenkte jeg, hvis han rører meg, så slår jeg den i vinduet. Jeg var såpass som, våken, for eksempel. Ja. Han tok meg på fanget. Og så påfølte meg. Reddere ble jeg. Jeg tror han hørte hjertet mitt banka. Han slapp meg. Og jeg ned ut. Og jeg fløy hjem. Hjem i den gata der som søsteren min var. Og sa jeg til Bertha. Så fortalte henne. Nei, dit skal du ikke noe mer, sa. Jeg vet ikke om hun meldte det eller hva hun gjorde, det vet jeg ikke. Men så redd har jeg aldri vært noen gang. Visste ikke noe, noe om noe sånt. Men når han tok meg på fanget og følte på meg, det likte jeg ikke. Nei. Jeg gikk nesten hjertepang. Jeg så han for meg. Også en prest. Det har jeg ikke skrivet, jeg vet ikke hvorfor. Vi har med den siste utgaven av boka. Det har aldri hendt meg noen ganger sånt, men jeg var såpass gammel, så jeg skjønte. Etter hvert så kom du i kontakt med Dr. Wolken. Dr. Wolken, ja. Ja. Oh, og da er vi plutselig på en ny og positiv periode i livet ditt. Ja. Ja. Jeg har ikke fortalt det som jeg ble adoptert. Jeg ble adoptert. Ja, det husker jeg godt, Bertha var med meg. Vi ventet på hun som skulle komme og hente meg. Og så kom hun veldig sen. Og så kom jeg og si til Bertha, hun har sikkert brille, sa jeg. Jeg likte ikke folk med brille. Jeg vet ikke, sånn innfall du får, du er en unge. Hun har sikkert brille, sa jeg. Hvis hun skulle hente meg. Jo, jammen hadde brille når hun kom. Da var jeg litt engstelig. Jeg var engstelig, rett og slett. Ja. Men de i Wien var jo ferdige. Jeg måtte jo lære å stoppe strømpe. Og fikk ikke lov å spise sammen med dem. De måtte sitte i gangen til de var ferdige. De hadde to voksne barn. Og de gikk inn på kjøkkenet og spiste. Og jeg måtte sitte i gangen. Når du kom ut i ferie, ja, nå kan du gå inn og spise restene. Ja. Og spise restene og så rødde opp. Men så var det, det tror jeg ikke fortalt. Og så var det en gang, det var så rotet på kjøkken, og jeg var ikke stor i greiene da, eller? Og da var jeg så lei meg. Og da gikk jeg bort, det var sånn gass om det. Skruvde opp gassen, og hvis ikke du skruer opp, så lukta det den gangen. Måtte tenne på. Men jeg bare skruvde opp, og så sier jeg til meg selv, nei, nå vil jeg ikke leve her lenge. Snakker seg selv med meg. For ingen kommer og kikker og ser hvor jeg drømmer. Og så, plutselig, akkurat som noen tok på skulderen min. Ikke gjør det. Må ikke sånn ned, sakta. Så sa han, eller han, jeg hørte bare hånda, ja. Det er hånda. Og jeg liksom skvapp. Og jeg skruvde fort igjen gassen.
Og så gikk bort til vinduet og lukket opp vinduet. Det var to vinduer der. Få luft ut. Ja, og så begynte jeg å vaske opp. Det var en som greip inn og redde deg da? Tenk på det. Jeg kjente jeg noen som tok på skulderen min. Måske snart. Jeg hørte lyden. Gjør det ikke. Og så fikk jeg amerikansk pakke, for det var jeg dårlig etter krigen. Med matvarer. Og de hadde to voksne barn, de var i Arbe. Og så så jeg hun smørte mat til de ungene, og så jeg fikk bare tørt brød med meg på skolen. Jeg kan godt spise tørt brød, det er ikke det. Og så når jeg kom på skolen og skulle spise det brødet mitt, så ærte ungene meg. For jeg spiste tørt brød. Men så gikk jeg og gjemte meg og spiste maten min, så de så hva jeg hadde. Og så tok jeg det nesten ikke opp til papiret. Bare sånn, spiste det forsiktig. Jo da, og så var det snakk om på skolen, vi skulle på en tur, men da måtte vi først til doktoren. Og så jeg var friske. Og jeg har vært hos doktoren, for jeg var lungesyk. Så han behandlet med en doktor Wolken. Han var jøde. Han var i Auschwitz, men kom tilbake. Og jeg var så redd for doktoren. Og han var så forsiktig med meg og fortelte forskjellige ting. Og han roet meg ned. Ja, og så skulle jeg på tur på doktoren, som jeg sa. Så kom jeg hjem og så sa det den pleiemoren min. Jeg skal til doktoren, for jeg skal på tur. Ja, da skal du gå til min doktor, sa hun. Nei, sa jeg, skal gå til min, til doktor Wolken. Og vi kranglet, nesten slåss, så sinnet var jeg. Jeg var litt herlig med da. Og det var litt langt å gå. Jeg kunne ta trikken, men jeg fikk ikke penger. Jeg spurte å få penger. Fikk jo betaling for meg. Fikk ikke penger, så jeg måtte gå. Gikk til det. Det var langt å gå. Og så endelig kom til doktor Wolken og sa han, skal du til Norge? Norge, har du hørt noe om det? Og han opp og telefonerte de som hadde med det å gjøre. Og det var det israelitiske skoltiske mennene. Der kom det fram. Og så kom han tilbake fra telefonen og sa, de hadde glemt oss. Ja. Den familien. Ja, hvem var det som var tynnest av Anne og Kurt, sa han. Og som sant var begge to, sa jeg. Det var jo det. Ja, vi får sende til alle tre. Han hadde sikkert noe mer spill av dem. Ja. Jo da, riktig nok. Det gikk ikke mer enn en uke, så skulle jeg gå det. Reise til Norge. Hvis det ikke var Norge, ja. Vi hadde sånn, orientering. Skulle samle de som skulle til Norge. Og så skulle fortelle hvordan det var i Norge. Jo, i Norge var det mye vann. Overalt. Du måtte bruke båt til hus, sa det. Og så damene, de brukte sånne fine drakter, eller sånne drakter. Og nå på huet, sånne bunader også. Ja, med sikkert bunne. Ja. Og så brukte de hollendersko. Sånn fortelte de. Og så gikk de isbjørn i gatene. Og vi var jo veldig spente. Men når vi endelig, vi kjørte med toget da, og så toget kjørte inn i, vi skal jo over vann, toget kjørte inn i båten. Det var noe nytt for oss. Vi var jo så betatt på alt som var, vet du. Det var bedre tog, det var finere mat fikk vi. Og så når vi stoppet noen ganger, så kom det folk med is. Ispinne. De var runde. Og fikk forskjellig godteri. Stoppet noen ganger toget, og så kom det. Fikk vi. Jo, det var så mennig kom til Oslo. Med toget. Og da var det så varmt i året, 3. august 1907. Og så var det grønt overalt, var det grønt. Og flagg, grønne flagg,
sånne røde flotte flaggene, som de var. Norske flagger. Norske flagg. Ja. Lurte fælt. De lurte de flagga for vårs. De flagga for vårs, ja. Så fikk vi høre det, at det var kong Håkons bursdag. Kongen. Mm-hmm. Sjelden du hører noe om konge når du var liten. Og det var fine greier. Da ble vi røde. Så fikk vi sånn skilt rundt for oss hvor vi skulle gjennom. Altså, du kom jo da videre til Hamar, men før vi går til Hamar, så går vi litt tilbake for akkurat til det her tidsrommet som den reisen her blir planlagt. Mm-hmm. Og du reiser, så faller det en dom i rettssalen i Wien. Og det er dommen mot mammaen din. Ja, ja, det var etter krigen, det. Det er etter krigen, ja. Det var i 47. I 47? Ja. Hun ble dømt... Det var etter krigen nå, altså. Ja da, 24. juni 1947. Da ble hun enstemmig dømt i høyesteretten i Wien. Ja, det tror ikke jeg har hørt. For å angitt først pappaen, ektemannen sin da, til Auschwitz. Det er sikkert søskene mine. Ja, og angitt dere, alle syv barna, til... Mm. Gestapo, og dere ble sendt da til Theresienstadt, fordi at det ble angitt av mamma. Ja. Og det var altså da en rettssak, når vi leser de her papirene, så de mest garva juristene, de var helt sjokkert over det som kom fram i rettssalen da, mot mammaen din. Men den her, det kjente jo ikke du til den gangen, for nå var du på vei til Hamar. Ja. Og så da blir du da videre sendt til Elverum. Ja. Og der står det to stykker og tar imot deg. Ja. De gjorde det. Ja, jeg kjørte helt til Øksna, der var det en buss. De skulle opp over Østerdalen, oppover. For det var flere barn på den bussen da, fra Oslo. Ja. Det var jo veldig spennende. Ja, for du skulle altså til Norge på det som ble kalt for en fetekur. Ja. Og så får du da to stykker som møter deg. Og så var den mottagelsen. Ja, den var veldig fin. De var jo et stykke fra huset opp til porten da, der de bodde. Det var jo gård. Ja. Og der står akkurat to hester der også. En på hver side av gjerdet, som hang med huet over. Oi, så store dyr, det liksom... Tror du ikke gå i nærheten av de? Og så var det pleieforeldrene mine, stod der. I mine øyne var jo de gamle da. Men, og de kunne ikke snakke, vet du. Og de hadde fem voksne gutter. Og alle kjente alle i den bygda da. Det var jo sånn den gangen. Og de hadde gård, som sagt, dyr og ku og alt det der. Og hadde mye deilig og... Og når jeg kom inn i stua, måtte inn i penstua, det var en penstua der. Og så husker jeg satt med, først jeg gjorde det, satt med en sånn gyngestol. Og så skvatt jeg liksom, for den begynte å bevege seg. Ja, og så da fikk jeg i fanget en skoeske med fullt av sjokolade. Da var en av guttene, som var i Sverige, visst, fortalte de, og kjøpte sjokolade. En hel eske, jeg bare ser på, lukte opp, og lukte fort igjen. Tror ikke ta noe. Og ble veldig overrasket over det. Og så kom pleiemoren min med et kjolestoff da, i fanget. Jeg kunne ikke snakke så særlig, jeg hadde et papir med noen forskjellige ord da. Og da skulle de sy kjole av den da, hadde sydd av min hjerte. Skulle kjole. Og mange av de naboene kom i smågave. Ikke stort, men en liten sekk. Jeg vet nesten ikke hva jeg hadde i den sekken. De pleieforeldre sendte ingenting med meg. Ingenting. Heldigvis hadde jeg et lite notitsbok som jeg hadde adresse, forskjellige adresse. Det hadde jeg. Men... Som sagt, jeg fikk jobb veldig godt hos dem. Og jeg skulle bare være noen uker, jeg husker nesten ikke hvor lenge det skulle være. Var det 3 måneder, eller? Jeg tør ikke si det nå.
hvor lenge skulle det være. Men du fikk altså oppleve trygghet? Ja. Det var litt vanskelig til å begynne med, har du fortalt, fordi at du var redd på natta? Noen natter. Jeg torde ikke ligge alene. Nei. Men de nye mamma og pappa, de stella opp ja. Og satte seng inn på soverommet ja. Sitt og ga deg den tryggheten som ja, du ja. Hadde behov av. Å ja. Og siden så ble du i Norge. Ja. Du ble norsk statsborger. Ja, tenk på det. De ville ha meg. Jeg er så glad ikke de sendte meg tilbake. Jeg hadde ikke fått det noe godt. Ikke da. Men nå fikk du det godt. Mm. Veldig godt. Og så har du en veldig spesiell historie. Og den har du jo delt med mange, i, blant annet i boka. Men så har du også via ganske mye av tida di til også reise rundt og sammen med skoleklasser blant annet. Og du har vært rundt i forskjellige forsamlinger, og på skoler og på reiser, og fortalt historien din. Så traff jeg han. Ja, for da traff du en kjekk kar som heter Gabrielsen til etternavn, ja. Og Asbjørn til fornavn. Ja. Og dere har holdt sammen helt siden dere traff hverandre. 65 år, det var det nå i 23. februar 1922. Ja, tida går fort. 65 år. Ja, alt for fort. Kunne vært 65 år. Jo da, jeg har fått det veldig godt da, jeg vil si det. Nei, du har mange minner som du bærer med deg videre. Det dukker opp noen sånne gang iblant. Men hvordan synes du det er når du møter norsk ungdom, og du forteller historien din? Jeg har jo selv vært med deg når du fortalte historien din på Åkrehamn. Det var rundt 650 mennesker i lokalet. Og det var musestille. Ja. Og der satt altså både unge og voksne og hørte. Ja. Jeg synes det er veldig moro at de hører på en. Jeg har jo følelsen av at de hører på meg og tenker over. Og komme til meg liksom, og jeg skjønner ingenting til at det skal være sånn og sånn. Men jeg synes det er veldig interessant at de hører på meg. Og jeg håper jo at de fører det videre og tenker. Mm. Så må det ikke bli da. Men vi ser det. Nei, for vi ser jo at det er en gryende antisemitisme rundt om. Mm. Ikke bare i Europa, men også her i Norge. Ja, ja. Ja. Og det er jo viktig at din historie kan være med og demme opp for den slags tendenser. Ja. Ja, jeg vet ikke. Jeg synes nesten det blir verre og verre enn begynner på nytt igjen. Men jeg fikk det i hvert fall godt, og søsken min fikk det godt. Men du glemmer aldri. Nei. Jeg tror ikke jeg glemmer. Så det det eneste jeg synes er så fælt. At det skulle skje. Jeg får ta uskyldig menneske. Jeg tror det passer bedre der. At de skulle bøte med livet, uskyldig menneske. Ja, da tenker jeg broren min. Han var liksom yngst og fikk det godt, og så fikk jeg ikke oppleve det gode da. Men sånn var verden. Men jeg tenker på en annen sak også. Dere var jo flyktninger. Jødene i Europa, de var jo statsløse. De hadde jo ikke noe sted de kunne reise.
Men så ble jo staten Israel opprettet i 1948. Mm. Og søstra di, eller hun ene søstra di, hun reiste til Israel og bosatte seg der. Det var Bertha. Mm. Hun var sånn innstilt jødisk. Mm. Gifte seg med en som var jøde. Ja. Og bodde da i Israel hele tiden etterpå? Hun bodde mange år der. Men så ville Grete, hun som reiste til, hun reiste først til Australia. Hun jobbet seg over på en båt til Australia. Mm-hmm. Og da traff hun en amerikaner. Og så reiste hun sammen med han til Kalifornien. Og der bor hun en dag i dag, hun bodde mange år da. Og han var ganske rik han der i det, han amerikaneren. Og har nå fått 3 barn da. De er jo voksen de jo nå. Mm. Han er jo han død for noen år siden. Så hun har jo fått det bra da. Mm. Og så ville hun at Bertha skal komme over til Amerika. Og det gjorde hun. Mm. Så hun er jo død nå da. Og fikk det veldig bra i Amerika. Mm. Hun hadde, det var fryktelig i Israel de første årene. Det var ikke noe bra å være der. Nei, de ble jo ganske raskt angripet av de andre landene. Ja, og så var det alt for mange som kom på en gang. Mm. Men vi hadde... Ja, det var jo en nyfødt stat. Ja, ja. Mm. Men vi hadde veldig god kontakt og sånn. Og, men hun kom ikke før hun var i Amerika. Mm. Så Grete, hun måtte hun skal komme til Amerika og få det mye bedre. Men hun var så innstilt i det jødiske tro. Mm, mm, mm. Men jeg vil helst være norsk, ja. Ja, du ble en norsk statsborger og trives godt med det. Helt norsk, ja. Ja. Og du trives fortsatt i Norge, for nå bor du på Helgerø. Mm. Jeg har fått det sånn, så mye bytt med det. Ja, da har vi vel nesten kommet til veis ende her nå sammen med Maria. Og jeg har lyst til å takke deg, Maria, for det at du har delt historien din med oss. For det er en historie som er utenom det vanlige. Du har opplevelser som ingen av oss ønsker å oppleve. Men du har vært sterk. Du har klart å komme gjennom det. Du har opplevd virkelig jødehat i barndommen. Du har opplevd å bli angitt av mammaen din. Og sendt i konsentrasjonsleir. Du var sterk, og du kom deg videre i livet, og du kom til Norge etter hvert, og så fikk du det godt. Og så i dag så deler du den historien din med andre. Og jeg synes det er mye håp i det du har fortalt oss. Mm-hmm. Og jeg har lyst til å takke deg for det, at du har delt opplevelsene dine med oss. Det var hyggelig.